Stavanger, the most beautiful city in Norway. Ja, vi får håpe at dette sommerværet som er i Stavanger nå, fører til at svært mange vestlendinger nå går og blir ateister. For med sånn et sommervær, så går det vel ikke an å tro på en såkalt kjærlig Gud. Nei, bedehusbyen, riv bedehusene og bygg solarium i stedet for. Dette her er jo helt grusomt. Det er bare regn i Stavanger. Det er ingenting å glede seg over. Dere får prøve så det godt dere kan. Ta og drikk en pils og ja, ha det godt. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.